Jeg skal snakke om 2. verdenskrigs kulturminner. 2. verdenskrig satte mange spor i Vestfold-samfunnet. Mange vanskelige spor. Jeg skal snakke litt om de fysiske anleggene, sporene som står igjen rundt omkring i landskapet. Her ser vi et utsnitt av kartet i Kulturminnesøk. Kulturminnesøk er en landsdekkende kulturminnedatabase. I den så ligger alle fredete kulturminner, men det er også mulig å registrere seg som bruker av Kulturminnesøk og registrere lokale kulturminner. Så alle kan altså opprette en bruker og registrere kulturminner inn i Kulturminnesøk. Og i gamle Tjøme kommune så har vi fått hjelp av en kar til å legge inn en mengde kulturminner fra 2. verdenskrig, kanskje faktisk absolutt alt. Og så går du inn i Kulturminnesøk, så vil du kunne finne oversikt, kanskje faktisk en av landets beste oversikter over betonganlegg, altså skytestillinger og bunkere og så videre fra 2. verdenskrig. Du finner den oversikten ved å søke med hashtag 2. verdenskrig i søkefeltet i Kulturminnedatabasen. Her er et eksempel på hvordan registreringen ser ut når du klikker deg inn da, i et av disse punktene. De grønnmarkerte punktene er brukerinnlegg. Og hva er dette del av? Dette er del av en forsvarslinje mot de allierte, bygget av den tyske okkupasjonsmakten, langs hele kystlinjen fra Spania til Kirkenes i nord. Et helt vanvittig byggeprosjekt. Det er vanskelig å regne på det. Historikere har gjort noen forsøk. Eksempelvis i Norge da, så var det 6 kystfort før invasjonen i 1940, og etter at krigen var over så var det nærmere 400 kystfort langs kysten i Norge, og mellom disse kystfortene en mengde ulike typer støttestillinger. Her i langs Vestfoldkysten så har de flere faser av krigen vært oppfattet av okkupasjonsmakten som sårbart, og at det var fare for invasjon her. Så derfor er det bygd spesielt mye anlegg her. Men man kan også lure på om det var litt fordi tyske enheter likte å oppholde seg her. For det ser ut som de har funnet stadig liksom, unnskyldninger for å bygge mer og mer og mer. Forsvarslinja er på en måte også en erstatning for soldater, for soldatene var bundet opp i krigen på Østfronten. Og sånn at alle kulturminnene fra 2. verdenskrig langs kystlinjen her i Vestfold, de forteller også om ulike faser, strategier og hendelser i krigsårene. Noen av anleggene er veldig spesielle, og denne bunkeren, dette er ikke et svaberg som det du ser rundt, men det er bygget av betong og skal se ut som svaberg fra lufta. Den er synlig fra hele kystlinjen rundt Tjøme og rundt verdens ende. Og dette anlegget er jo nå veldig godt formidlet og tilrettelagt for besøkende. Det er også et annet spennende anlegg inne på Vardås på Nøtterø, som man også kan anbefale et besøk. Det andre bildet er altså fra Vardås, og kanonbatteriene der er fra de største kalibre. Det er ett kystfort som hadde større kaliber, men
Dette er blant de få aller største kanonkaliberene som var i bruk langs kysten under 2. verdenskrig. Ble prøveskutt med kanon både før og etter krigen, etter at det norske forsvaret hadde overtatt anlegget. Og det går fremdeles historier lokalt om hva som skjedde, hvordan himmelen ble varm og vindusruter knuste i en viss omkrets. Disse anleggene er det skrevet mye om, også Tjøme historielag og Nøtterøy historielag har utgitt en masse artikler om disse. Og så er det en del andre kulturminner blitt. Kulturminner er jo vanligvis noe man assosierer med noe verdifullt, positivt og vakkert. Men krigens kulturminner er ikke det. De er verdifulle på en annen måte, fordi de forteller veldig viktige historier. Historier om den gangen vår sivilisasjon brøt sammen. Og den forteller oss, minner oss på hvor viktig menneskerettigheter og det demokratiske styringssystemet vårt er. Vestfoldmuseene har hatt et kjempeflott formidlingsopplegg ved Berg fengsel, hvor det var interneringsleir for jødiske familier og senere menn under 2. verdenskrig. De har også laget en nettressurs om Berg og mange andre steder lokalt under 2. verdenskrig, hvor det fremdeles står kulturminner etter krigen. Så jeg vil anbefale å gå inn og kikke på nettressursen til Det angår også deg. Og så vil jeg minne om også selvsagt snublesteinene som er lagt ned i flere byer, og at det er publisert flere bøker de senere årene. Og enkelte steder er også tilrettelagt for turer, som Bergstien, som er merket rundt Berg fengsel. Langs Bergstien står det også informasjonstavler som forteller litt om historien i leiren. Her ser vi en annen leir, en krigsfangeleir for sovjetiske krigsfanger, som ble tatt i fange på Østfronten og transportert inn til Vesteuropa og Norge for å arbeide som slaver i den tyske krigsindustrien og i byggingen av forsvarsverk. Historien til en av leierne i Vestfold, den som lå ute på øya Mellomboleren, er spesiell. For der har vi kilder på at det ble sendt krigsfanger som ikke kunne arbeide lenger på slutten av krigen. Det var altså ikke, etter det vi vet, ikke en tanke om at de skulle komme seg igjen. Men de ble plassert ute på denne øya i vinteren og kulda, nesten uten medisinsk tilsyn. Men jeg vil understreke også at det er veldig mye vi ikke vet om denne historien. Og det er et håp om at nå i årene som kommer, at vi vil få mer kunnskap om både denne leiren og andre steder fra 2. verdenskrig. Fordi kulturminnene fra 2. verdenskrig er vanskelige, og de kalles painful heritage på engelsk og smertefull kulturarv på norsk. Og mange av de er noe man helst ville glemme eller ikke forholde seg til i mange år. Og nå, ettersom årene har gått, så er det vanskeligere og vanskeligere å finne ut hva som er fakta om disse stedene. Så alltid når en forteller historien om disse stedene videre, så bør en samtidig understreke det at det er mye vi ikke vet. Kulturarv har gjort noen undersøkelser på øya, fordi vi opplevde at det var veldig mye vi ikke visste om disse kulturminnene.
Og vi gjorde funn som tyder på at for eksempel på gravplassen ser det ut som det ligger flere deler av levninger igjen. Så det har vi reist spørsmål om til nasjonale myndigheter. Hva gjør vi egentlig med dette stedet? Den gravplassen ligger ganske godt beskyttet fordi den ligger innenfor nasjonalparken, og vi har også registrert den som et nyere tids arkeologisk kulturminne. Men allikevel så er det, må vi reise spørsmålet, hva gjør vi egentlig med et slikt sted? Vi har også gjort undersøkelser i krigsfangeleiren, som dere så bildet av, og registrert funn som lå i overflaten der. For vi har hørt om at folk har vært og plukket med seg mye gjenstander derfra, og da ville vi heller registrere og dokumentere det selv. Så nå foreligger det en rapport fra den arkeologiske registreringen. Og så må jeg minne om da, altså for på Mellomboleren og andre steder så har vi hatt kjempegod hjelp av private detektorister. Men det er altså ulovlig for private detektorister å søke på kulturminner hvis ikke det er i samarbeid med kulturminnemyndighetene. Så som privat metallsøker så skal man alltid undersøke om det er kulturminner registrert i nærheten eller på det stedet du har planlagt å søke. Og så må du søke tillatelse fra grunneier, selv om det er Forsvarsbygg eller kommunen som eier stedet. Og så anbefaler vi grunneiere å gi tillatelse til de metallsøkerne som er medlemmer i en detektorklubb. Og så kan man lese mer om metallsøking da på nettsidene til Kulturarv, eller Riksantikvaren, eller Kulturhistorisk museum, hvis man lurer på mer. Jeg skal gi et eksempel til på et kulturminne. Det dere ser her er tre fangekort registrert for tre sovjetiske krigsfanger. Og den beskrivelsen som står nederst på kortet her, etter alle data og med navn, hårfarge, høyde, navn på slektninger, hva de arbeidet med før de ble soldater, og så videre, så står en beskrivelse av hvor de er gravlagt. Og beskrivelsen på disse tre fangekortene er helt lik. Det står at de ligger plassert her, har vi forstått det som. Og hvor er dette? Ved Teie Hovedgård, rett ved kanalbroa mellom Tønsberg og Nøtterøy. Og så i aviser fra sommeren 1945 så står det beskrevet hvordan medfanger fortalte om at her var det gravlagt noen henrettede medfanger. Og man gjorde en oppgraving, men i avisene så ser det ut som man bare har funnet én person. Og spørsmålet er jo da om det ligger fremdeles krigsgraver igjen inne rett ved kanalbroen i Tønsberg. Så vil du lese mer om krigsminner, så anbefaler vi altså å gjøre seg kjent med kulturminnesøk for å finne ut hvor de er, og å lese nettressursen til Vestfoldmuseene. Og ellers så finner du mye informasjon på fylkeskommunens nettsider. Og helt til slutt, minne om kulturminnevettreglene. Ikke grav i bakken, eller bruk metallsøker på eller nær kulturminner. Ikke flytt på stein i røyser eller steingjerder. Ikke bygg nye varder eller steinformasjoner nær kulturminner. Ikke bygg bål eller tenne opp grillen på eller nær kulturminner. Hvis dere hjelper til med å spre disse kulturminnevettreglene, er vi veldig takknemlige. Takk for oppmerksomheten.